Da har jeg fått med meg førstebibliotekar Torstein Laag på Universitetet i Tromsø, som noen av dere sikkert kjenner igjen fra tidligere I denne modulen. Torstein, han har sett på 271 artikler og studert hva man kan sammenfatte av forskjellig forskningslitteratur sier om undervisningsmetoden Flipped Classroom. Velkommen, Torstein. Tusen takk. Hyggelig at jeg fikk lov til å komme. Det vi lurer på da, kan vi med forskningen I hånd si at undervisningsmetoden Flipped Classroom fungerer bedre eller like bra som tradisjonell undervisning? Det tror jeg at vi kan si et forsiktig ja til. Ja. Og hvis jeg skal utdype det litt grann, da, så det sånn at I det materialet vi har sett på, når vi tar da et vektet gjennomsnitt av de såkalte effektstørrelsene på alle disse 271 studiene som sammenligner omvendt undervisning med mer tradisjonell undervisningsmetode, så der en positiv effekt I favør av omvendt undervisning. Men den ikke så veldig stor. Dette vektede gjennomsnittet. Så forskjellen ikke så veldig stor sånn I gjennomsnitt, men et annet veldig viktig funn i vår analyse, det at det enormt stor variasjon. Så at noen ganger så fungerer det kjempegodt, og andre ganger så fungerer det mindre godt, eller ikke I det hele tatt. Og det vanskelig utifra vårt materiale, og tror jeg tør jeg å påstå kanskje sånn generelt, å grave seg fram til hvilke faktorer som gjør at det noen ganger fungerer veldig bra, og andre ganger fungerer mindre bra. Men kort oppsummert, et forsiktig ja med noen forbehold. Torstein, klarer du å trekke ut noen faktorer som oftere representert enn andre I forhold til hvordan dette påvirkes I positiv grad I forhold til læring? Ja, altså utifra vår analyse og våre resultater, så det en ting som ser ut til nok så konsekvent. Og sånn, igjen snakker vi I gjennomsnitt over ganske mange studier, bidra til at effekten på studentenes målte oppnåelse av læringsutbytter blir større. Og det dersom man som en del av da den Flipped Classroom-intervensjonen har med en form for test eller kontroll av studentenes forberedelse. Og her kan det være en quiz eller noe, for eksempel, som kommer mellom da informasjonsinnhentingsoppgaven, altså før undervisningsøkta, når de har sett videoer, for eksempel, at det kommer en quiz imellom det, og at man har selve da undervisningsøkta, hvor man møtes i undervisningssammenheng, eller en quiz på begynnelsen av undervisningsøkta, eller en eller annen form for kontroll eller test av forberedelse. Og de studiene som hvor det en del av intervensjonen, av opplegget, der er effektstørrelsen I gjennomsnitt noe høyere enn for undervisningsopplegg som ikke har en sånn type test eller kontroll av forberedelse. Og dette et funn som to andre sånne meta-analyser som den metoden vi har brukt på omvendt undervisning også har funnet. Så det ser ut til å være et nok så stabilt funn. Og det kanskje ikke så, altså vi vet ikke helt hvorfor, men vi spekulerer rundt at antageligvis det to eller tre mulige forklaringer på det da. Og det ene jo at hvis studentene vet at forberedelsene blir kontrollert, så det kanskje mer sannsynlig at de forbereder seg. Og det hjelper jo. Så det jo den ene tingen. Den andre tingen jo at,
at vi vet at det å bli testet, altså det å måtte prøve å gjenkalle noe av stoffet fra hukommelsen, prøve å formulere den kunnskapen du skal etter hvert internalisere og jobbe med og gjøre til en del av din egen kunnskap, det i seg selv har en nok så tydelig direkte læringseffekt. Så det kanskje to viktige forklaringer på dette. Da. Det blir jo på en måte en ekstra eksponering for stoffet, og ikke bare det, men med en aktiv bruk av, altså aktiv, et forsøk på aktivt å hente fram kunnskapen fra eget hode og se om man faktisk mestrer den. Så tenker det kan være to rimelige forklaringer på at vi ser denne forhøya effekten når undervisningsopplegget inneholder en slags test eller kontroll av studentenes forberedelse. Du trekker alltid fram testing som kanskje den viktigste positive bidragsyteren i Flipped Classroom. Fant dere andre ting som kunne styrke læring, som var et fellestrekk? Vi har ikke klart å avdekke noe som i vårt materiale som tydelig peker seg ut med, håp å si, et signal som sterkt nok til at vi klarer å se det i det relativt sånn støyprega materiale som vi har gått igjennom da. Men vi undersøkte og var nysgjerrige på å se om hvorvidt det om undervisningsopplegget eller intervensjonen inneholdt eller altså hvor aktivitetene i undervisningsrommet i selve økta om de bar preg av å være sosiale. Altså at det var en type gruppearbeid, teambasert læring, samarbeidslæring i en eller annen variant, om det påvirket læringseffekten. Og det hadde vi en forventning om, fordi at det andre litteraturgjennomganger på den typen intervensjoner tyder på at de fungerer ganske bra. Men vi klarte ikke finne det i vårt materiale, og jeg tror rett og slett at det er litt for mye støy i det. Folk gjør veldig mye, altså folk har veldig mange ulike varianter av gruppearbeid, og vi har vært relativt snille med å klassifisere en intervensjon eller en type undervisningsopplegg som sosialt. Hvis folk sier at det er en eller annen form for gruppearbeid eller samarbeidslæring, så har de fått den merkelappen hos oss, og vi ser ingen tydelig effekt av det. Det betyr ikke at dette ikke kan være et positivt element som kan bidra til økt læring, men vi har ikke klart å dokumentere det i vårt materiale. Noe annet jeg ser for meg som kan være utfordrende for dere er hvordan forskjellige forfattere definerer undervisningsmetoden Flipped Classroom. Min erfaring er at her er det de tusen blomster som blomster. Var det vanskelig å få et konsistent syn fra de som har skrevet artiklene? Ja, helt åpenbart. Og det er veldig mange ulike varianter, og noen har litt sånn, altså det varierer hvor sære de forståelsene er. Og noen er jo veldig sånn tro mot sin overbevisning om hva omvendt undervisning er eller skal være, sant? Selv om det er ganske mye variasjon, og det ble vi veldig klar over etter hvert som vi leste etter hvert hundrevis av artikler, at det er ganske stor variasjon i hva folk oppfatter at omvendt undervisning er, at flipped classroom er. Men vi så også at hvis du på en måte skreller bort alt det som er litt sånn sært da, og som er på en måte at noe er forankret i en bestemt sånn teoretisk pedagogisk tilnærming, eller at folk er opphengt i en bestemt metode, eller en bestemt teknologi, eller noe sånt, og skreller bort alt det der, så er det også noe som er på en måte kjernen i omvendt undervisning, som er felles for 99,9% av alle de som kaller det de gjør for flipped classroom. Og det er jo nettopp det at du flytter den informasjonsoverførende undervisninga til før undervisningsøkta for å gjøre rom i
selve undervisningsøkta til mer studentsentrert aktiv læring. Så det på en måte, så vi har, derfor så har vi konsentrert oss om en sånn definisjon, og forsøkt å holde det veldig nøytralt da, når vi har valgt ut studier som vi tenker dette en studie av omvendt undervisning, vi inkluderer den. Men det at vi har inkludert så mye variasjon, det gjør jo også at vi har mye støy I materialet, at det nettopp gjør det vanskelig å skille ut hva det som gjør at vi får relativt god effekt I noen studier og ikke så god effekt I andre studier. Og det nok noe av forklaringen på all denne store variasjonen, dette spennende altså fra de veldig store effektstørrelsene til de nok så små eller ikke eksisterende effektstørrelsene. Men den kunskapen du har nå, Torstein, hvordan trekker du ut den kunskapen og praktiserer det I din egen undervisning? Mm. Her skulle jeg jo ønske at jeg kunne med utgangspunkt I artikkelen vår gi deg en lang liste, men det kan jeg jo ikke. Og det tross alt ikke så forferdelig mye vi har klart å finne da, I denne gjennomgangen, men det at vi finner en gjennomsnitt, en liten positiv effekt ved bruk av omvendt undervisning, det har gjort meg tryggere på at dette en legitim metode å bruke, der hvor jeg utifra alle mulige andre hensyn tenker at her kan omvendt undervisning og flipped classroom være et godt grep. Så jeg praktiserer flipped classroom en del I min egen undervisning, og synes at jeg som regel får det til å fungere noenlunde bra, men det varierer litt. Og den andre tingen jeg tar med meg, det er at jeg forsøker på en eller annen måte å sikre studentenes forberedelse. Og det litt sånn forskjellig hvordan jeg gjør det. Ofte har jeg en eller annen form for quiz eller noe sånt, men noen ganger ikke det så praktisk, og andre, så noen ganger så hender det at jeg forsøker å sikre at studentene forbereder seg på andre måter, og da en av de tingene jeg ofte gjør, det å ha god kontakt med studentgruppa jeg skal undervise I god tid I forveien. Ikke bare sende dem en e-post om hvordan de skal forberede seg, eller gi dem en skriftlig melding, men helst møte dem ansikt til ansikt, forklare om opplegget og forsøke å motivere dem til å forberede seg. Eventuelt legge ut en video på forhånd som gjør at de møter med ansikt til ansikt og bli forberedt på hvordan de skal forberede seg på den måten. Så det er kanskje de viktigste tingene jeg tar med meg. Og personlig så synes jeg også at jeg får disse øktene til å fungere bedre når jeg bruker en eller annen form for samarbeidslæring. Selv om det ikke noe vi har klart å dokumentere I vårt materiale at har en positiv effekt, så min egen opplevelse at det synes jeg ofte fungerer bra. Mm.